Da er vi landet i Bergen, vår andre by på totalt 10 destinasjoner. Vi flyr med Widerøe for å jakte på solen og unnslippe regnet. Og her er det overskyet, så vi håper på sol snart. Ja, det gjør vi. Og så skal vi ned og møte turistsjefen nå i sentrum og få utfordringen vår. Hei, hei, hei. Linn i Bergen er slutt. Hei, hei. Linn, hyggelig. Jeg har med en oppgave til dere. Mm. Sløye fisk på selve kresne bergensere blir fornøyd. Regler. Sløyingen skal skje på Fisketorget i Bergen. Fisken dere sløyer skal være i god nok forfatning til at den kan selges til normalpris. Det blir kult da. Herregud. Hei, det gleder jeg meg til. Jeg har jobbet litt i ferskvare når jeg var yngre. Så jeg får se om jeg husker sløyeteknikken. Bare det ikke er en fisk med masse fløy. Hei, hyggelig. Hei, Stacy. Ja, til du, Kristian. Hei, Hege. Hyggelig. Sånn. Ja, tusen takk. Ja, skal dere komme her og filetere og skjære litt fisk? Sløye fisk? Ja. Ja. Skal vi gå inn i disken? Ja. Finner du noen fisk til dere? Ja. Ja? Kom. Er du klar? Nei. Prosent, ja. Nå må man skrive. Har du ikke lært at du må ta minste i armkroken? Nei, men da er det klart. Da er det bare til å finne seg en fin makrell. Det er bra det. Det er så skrytt av noen ansikt. Help me, help me. Det er artig, altså. Stakar. Hodet av, liksom. Ja. Følg han med kniven på beina her. Han er skrytt fikk. Det ser ut som jeg myldet noen, men nei da, det går bra. Sluttresultatet var jo faktisk ganske bra. Den filene var jo veldig fin. Den her var jo veldig fin. Det er det kun de tjukkfiskbeina igjen her. Produktet ble veldig bra. Vi jobbet i her, de fikk vekk det meste av bein. Så det er godkjent. Akvarie neste! Yay! Sjekk ut! Pingvinene! Vi har hatt en utrolig opplevelse her i Bergen. Og vi skal ta turen videre til Florø i morgen. Vi håper på masse sol. Virkelig. Så håper dere følger oss videre på Facebook, videre sin hjemmeside og på VGTV.